Vi dro nok en gang tilbake inn til Rånaplassen. Og jeg fant vel ut at jeg skulle være litt kreativ i måten jeg ga beskjeden på. Jeg liker lydene, Stian. Ja, du fikk med lydene, ja. Nei, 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 nei. Nei. Ja. Måtte snakke, Stian. Ja, kurs i tegngiving er det du har vært på. Og du har ikke bestått det kurset. Dette på deg, og dette betyr du er vekk. Okay. Du er bort nå. Det var det betydde, men vi tar det på til uker, så tar vi et sånt kurs. Du kjører av gårde. Ja, gjør det. Takk skal du ha. Yes. Det går ikke da. Ha det bra. Hei. I forhold til plassen her, så har vi fått beskjed om at vi ikke skal ha noen stående her. For at folk gjør sånn som du, spiser kebab, og så gjør de det enkle med å slippe restene utover. Så hvis dere bare flytter dere et annet sted å spise, så er jeg veldig fornøyd. Super. Takk. Ha det. Hva forsto han beskjeden? Ja. Vi rocker jo hele livet der, kanskje. Ja, det gjør vi. På en måte ta vekk fundamentet for... Mm-hmm.